Er du en av de som leker real? En G, så ikke le og smil. Eller vil du bli en rapperstjerne? The man som må du leke gærn. Go against us and yes, we see what happens. You're bad. We bad. Cause the man som må yeah, you try girl. Yes girl. Ok, la oss si at vi ble uvenner. Så jeg ringer mitt crew, du ringer alle du kjenner. Så kan vi møtes med kniver ved midnatt. Klart jeg beviser at det er vi som spiser spinat. La meg vise deg, jeg driter i om vi blir tiltalt. Det kommer purken, sier jeg bare at jeg har ikke gjort en dritt galt. Men tenk deg om, har vi egentlig kommet lenger? Klisjé, men vi er Guds barn og burde holde hender. Greit, jeg rapper punches, og de er temmelig godkjent. Kan kalle deg for jente, men det er veldig sjelden vondt ment. MCs er nerder, helt uten baller, og bør spisse ører til de ser ut som alver. For du trenger ha vært der helt siden rappet begynte, for å se at det vakler og kommer til å gå på trynet. Låta betyr lite, men det er verdt å bruke litt blekk, for norsk rap er blitt et jævla hopp og jams og bli svett, som om det var en idrett. Å være key, back i real, og hvertfall ikke dritfett. Så alle G's burde holde seg fast. Jeg bøster de på gangsterparty med boller og saft. We good? Jeg visste at dere kom til å disse oss. Kaller det sell-out og listepop. Yo, ei pikkskaller dere har misforstått. For uansett er siste glise bort. Yo, Mongo tror ikke jeg visste godt at alle dere kom til å disse oss. Kaller det sell-out og listepop. Ei pikkskaller dere har misforstått. Ok, la oss si at vi fikk skikkelig beef. Så møter min klikk din klikk, så klikker vi. Og vi driter i om du ikke vil. Du møter opp, vi banker deg, og så stikker vi. Misliker du oss, du misliker det tosk. Jeg knivstikker deg og stikker mikken, da lyser ikke oss. Ja, hvis vi kunne forslåss, vil jeg virkelig vise folk at det var vi som vant beef når vi da kiste med blinkende lokk. Men tenk deg godt om, ville det vært verdt det? Kan ikke rapper eller bare stille opp og backe? Jeg kunne sikkert også slåss av bråk og sånt og banka masse folk, men what's the fucking point? Jeg lover deg, slår du meg, slår jeg deg, selv om jeg hater beef. Er anti-unødvendig vold, men ikke passivist. Vanligvis nei til krig, men alltid ja til peace. Og når rapper har masse skills, burde vi faktisk klappe litt. Jeg visste at dere kom til å disse oss. Kaller det sell-out og listepop. Shit, ei pikkskaller dere har misforstått. Yo, for uansett er siste glise bort. Yo, Mongo tror ikke jeg visste godt at alle dere kom til å disse oss. Yo, kaller det sell-out og listepop. Shit, pikkskaller dere har misforstått. Yo, jeg visste at dere kom til å disse oss. Kaller det sell-out og listepop. Yo, ei pikkskaller dere har misforstått. For uansett er siste glise bort. Yo, Mongo tror ikke jeg visste godt at alle dere kom til å disse oss. Shit, dere sell-out og listepop. Men pikkskaller dere har misforstått. Yeah, enemy drittsekk. Er moro? I stedet for teksten da. At du bare nynner på det sånn. Jeg synes det har vært mye kult.